Hei, velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det en giveaway. Det du må gjøre er å skrive hashtag GVH, og giveawayen er på disse VR-brillene. De er til telefon, så du må ha en telefon som du setter deg inn i det. Du laster ned apper på App Store og Android, så kan du putte telefonen din inni her. Og så kan du bruke de VR-brillene. Så det er ikke noe ledning eller noen sånne ting. Den er ganske enkelt å bruke og ganske kul. Den koster da 300 kroner i butikken, så på Teknikkmagasinet, ikke sant? Ja. Skriv hashtag jeg vil ha for å vinne. Vi trekker vinneren når vi har kommet hjem fra New York og leirskole. Det er om litt over en uke, så da trekker vi vinneren om litt over en uke. Ja. Så yes. Og tusen hjertelig takk for 8000 abonnenter. Det er helt sykt. Ja, det er 8000. Helt sykt. 8000 abonnenter. Det er sykt kult. Snart 10000 abonnenter. Det er egentlig helt sykt. Oh my god, liksom. Ja, 8000. Men da tror jeg vi sier ja det, så gjerne deler vi denne. Gi den en like, kom med deg. Har du kommet ned på denne Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av daserne. Så ha det!